अस्सलाम वालेकुम। ये सामने टीवी जो नेशनल टीवी है और दूसरे चैनल जो है ना वो यहाँ इनके स्टैंड लगे हुए हैं और इंटरव्यू वगैरह ले रहे हैं। आप देख रहे हैं कि सामने और ये सिलसिला तकरीबन आज सारा दिन चलता रहेगा क्योंकि इनका कौमी दिन है तो ये एंजॉय कर रहे हैं। धूप निकली हुई है, अच्छा मौसम है। Og så var de som liksom kanskje sånn ferdsette og hadde språket samme opprinnelse og sånt i samme liksom folkeopphav som kanskje ikke ble så skillet av grunn av ja, de bor jo på nord, det er masse fjell og fjord det blir enkelt skilt masse sånne her kommunegrenser der oppe er basert på jordarming sånn skogfinnene, de bor i plass etter skogfinn, som er Finnskogen, som de er litt lenger før, liksom, enn de her to. For de her heter Nordland, Troms og Finnmark. Og de her er litt mer sånn jordommen, som på grensen mellom og derfor er liksom flagget flagg som det består på selve flagget selv på korset er basert på franske og liksom utdelingen ut og rødt det er sånn vinduskarmer og dører og det var sånn en symbol på liksom Nei, nå er det drill. Tilbake på vei. Full drill. Går det bra, eller? Lykke til!
så på disse guttene. Jeg er bare redd for at du ikke kjente hva jeg var. Ja, så har vi, ja, ikke sant? Det er jo ledig der, som du sier. Så jeg tenker at det er greit. Ja, vi ser det da. Men derfor jeg ble medlem av Ja, og så må vi se om det var plass der. Jeg satt på monolitten, og så... Jeg står her, ja, men du kan gå med. Det har jeg hørt på. Jeg må plukke til litt frem. Nå har jeg hatt Hobbit-figurer. Det er egentlig en Hobbit-figurer. Så har jeg masse klienter. Samtidig. Aldri godt å vite. Nei, det er alt for langt over grønne, så det er ikke noe rundt om. Da må du ha på deg sånn spesialsko som i bruker til det innfasen. Nei, jeg må bort hit og se deg, for det er noe så spesielt. Nei, jeg gjør ikke. Jeg står jo veldig.